I engelsktalende land går gjerne chili og paprika under fellesbetegnelsen pepper. En tommelfingerregel sier jo at jo sterkere en slik pepperfrukt er, jo tidligere må frøene i jorda. Normalt begynner vi ikke å så grønnsaksfrø før i mars-april og kanskje også enda senere i sesongen, men enkelte av chilisortene er såpass sterke og bruker dermed såpass lang tid på å modnes at vi må begynne allerede nå i januar-februar for å kunne bli klar til å høste modne chili utover sommeren og høsten. Det betyr også at de små spirene som kommer til syne i løpet av et par ukers tid må tilbringe sine første måneder i blomsterpotter under vekstlys, fordi det rett og slett er for mørkt og kaldt til at vi får sving på fotosyntesen og vekstprosessen. Fotosyntese er et samspill mellom sol og gassene i lufta rundt oss som munner ut i en kjemisk prosess inni plantene som omdanner vann og karbondioksid, CO2, til karbohydrater og oksygen som plantene trenger for å vokse. Det ligger en link til en liten film om fotosyntese som gjør det litt lettere å forstå under her. Vekstlys kan bøte på dette før sola har kommet høyt nok opp på himmelen. Mer om det i en egen video. Du finner link til videoen om vekstlys i beskrivelsen under her når den er klar. Paprika drøyer vi en måneds tid til med. Nå i januar skal vi konsentrere oss om chili. I dag skal vi få 3 typer chili i jorda. Det er yellow lemon, som blir mellom 4 og 5 cm lange og gule. De er ganske morsomme, for de blir først grønne, så blir de mørkegrønne, så blir de svarte, før de blir gule. Disse er sterke. Cayenne, som blir røde, er beryktet for sin styrke. De fleste har vel hørt om cayennepepper. Disse er kruttsterke, men gode på smak. Og til slutt, folkechilien. Den verdenskjente jalapenoen. Denne er enkel å drive fram og er medium sterk, men vokser ganske sent. Det er flere måter å så frø på. Du kan gjerne legge frø rett i en såjord, holde de fuktige og vente på at de skal spire. Du kan også legge frøene til forspiring, det vil si prøve å få de til å spire før du legger dem i jorda. Min erfaring er at da vokser de litt raskere. Jeg har laget en egen video om forspiring. Chilifrøene mine har ligget til forspiring en stund og har nå begynt å spire. Så nå skal vi flytte de fra kjøkkenpapiret til såjord. Jeg bruker gjerne såkalte pluggbrett eller såbrett til dette. Du kan også bruke små enkeltpotter, yoghurtbegere, plastglass eller lignende. Bare pass på at det er dreneringshull i bånn. Jeg fyller cellene helt opp med såjord, som er fuktig, luftig og porøs, og presser jorda lett sammen og lager et hull som er dobbelt så dypt som lengden på selve frøet. Har frøet spira, må du selvsagt også sørge for at den spiren kommer under jorda. Har det derimot kommet 2 blader, så bør bladene da stikke over jorda igjen. Så tetter vi forsiktig igjen rundt hullet, uten å presse jorda alt for hardt sammen. Presses jorda for hardt sammen, så risikerer vi at det ikke er plass nok til at den får utviklet røtter og sånt. Før spirene er synlige over jorda, trenger de ikke mye lys, og kan gjerne stå både mørkt og relativt lunt, men ikke for varmt. Derfor legger vi de nå på et håndkle, på varmekabler eller på en varmematte, men husk maks 25 grader i jorda. Når spirene begynner å titte over jordoverflaten og slå ut sine 2 første blader, som blir kalt hjerteblader, må du også sørge for å sette de under vekstlys frem til sola kan ta over. Men nå så får spirene lov å gro og kose seg til de blir 1-4 cm over jorda, eller drøyt 2 uker, i denne næringsfattige såjorda. Alle frø har nemlig med seg en slags matpakke med næring som gjør at de kan spire og gro i et par-3 uker, uten tilsatt ekstra næring. Deretter så må det plantes om til mer næringsrik jord og jevnlig få litt mer påfyll av gjødsel, i hvert fall så lenge de skal stå i potter eller krukker. Men nå setter vi dem i et minidrivhus med gjennomsiktig lokk over og venter til de titter opp av jorda. Når det skjer, tar du av lokket og setter spirene under vekstlys. Det kommer snart en video som forteller deg litt mer om vekstlys og hva det er og hva du skal ta hensyn til. Fremgangsmåten i denne videoen er basert på mine egne erfaringer som har fungert bra, men det er mulig du har gjort dette på en
helt annen måte, eller andre måter, som også har fungert bra. I så fall hadde det vært veldig hyggelig om du hadde kunnet fortelle litt om dine erfaringer i kommentarfeltet under her. Vi skal i hvert fall følge chilifrøene på sin ferd mot voksne planter utover våren, sommeren og høsten, så følg med. Og du, gi meg gjerne en tommel opp. Abonnerer du på kanalen, så går du ikke glipp av noe heller. Alle mine videoer er tekstet både på norsk og flere andre språk. Ha det!